en operasjonssal på St. Olavs hospital, og det er på sånne operasjonssaler som det her at i underkant av 4500 pasienter i Norge hjerteopereres hvert år. Når man opererer på hjertet, er det nødvendig å stanse blodtilførselen en periode for å operere på det. Dette medfører en viss hjerteskade, og det er nødvendig å finne metoder som kan forebygge dette best mulig. Forskningsstudier som er gjort helt tilbake til 80-tallet viser overraskende nok at man kan forebygge skade på hjertet ved å utsette en annen del av kroppen for korte perioder med manglende blodtilførsel, før hjertet gjennomgår en lengre periode med lite blodtilførsel. Her på St. Olav har vi villet se nærmere på om man kan utnytte denne metoden for å beskytte hjertet bedre i forbindelse med hjertekirurgi. Det vi har gjort i praksis er å blåse opp en blodtrykksmansjett på den ene armen til pasienten like før operasjon. Og ved å blåse opp blodtrykksmansjetten har man stanset blodtilførselen i armen i 5 minutter i 3 omganger før operasjonen. Det vi fant var at arbeidskapasiteten i hjertevevet, eller med andre ord evnen til energiproduksjon, ble opprettholdt bedre gjennom operasjonen hos de pasientene som gjennomgikk denne forbehandlingen sammenlignet med andre pasienter. Det er viktig å avklare hvilke konsekvenser det har at energiproduksjonen opprettholdes. Man kan tenke seg at det bidrar til å forebygge hjerteskade, og eventuelt også kan gjøre hjertevevet bedre rustet til å reparere skader som oppstår. Målet med denne forskningen er å bidra til bedre beskyttelse av hjertet gjennom en hjerteoperasjon. Og man kan også tenke seg at det kan finnes andre situasjoner hvor det er nyttig å beskytte hjertet.